Johan Kva, du har en nyhet du vil dele. Du skal få lov til å presentere den selv. Yes. Det ser dessverre ut som jeg er nødt til å gi meg med fotball. Erklæringene fra legene er veldig klar på at det er ikke noe god idé. Vil ikke være noe god idé for meg å spille videre med den operasjonen som jeg har hatt i nakken. Og jeg har fått et implantat inn mellom nakkevirvelene som helst skal få ligge i fred og ikke bli utsatt for x antall hodedueller og slag og det som er en del av både kamp og min spillestil. Så det er den beskjeden som jeg har fått. Hvordan er det å bli tvunget til å ta en sånn avgjørelse? Nei, det er jo ikke det noe ideelt, men det er noe sånn som det er, og jeg er veldig, hvis jeg skal snu litt på det, så hadde det vært mye verre hvis det skjedde når jeg var 22 enn når jeg er 33, fyller snart 34. Så jeg er mer takknemlig og glad for det som jeg har fått oppleve, heller enn å være sutrete for at det slutter på denne måten. Ja, og hvis du da skal se litt tilbake på karrieren din, hva er du mest fornøyd med? Jeg tror det jeg er aller mest fornøyd med er alle folkene jeg har møtt og mulighetene som jeg har fått. Det er ting som jeg aldri hadde sett for meg når jeg begynte i den spede begynnelse. Og så måten fotballen har formet meg som person. Og ja, det er jo, fotball er jo på mange måter som et mikrokosmos av livet, med høye topper og dype daler. Og alt sammen er ting som jeg ser tilbake inn på med glede. Og så føler jeg at i løpet av en lang karriere i en tøff bransje, så har jeg aldri gått på akkord med mine verdier. Så jeg føler at jeg sjekker ut av gamet som aktiv spiller med hevet hode. Ja, hvordan blir det å forlate Stabæk-prosjektet her på dette tidspunktet? Jeg synes det var veldig kjipt å ikke kunne være med og bidra mer enn jeg kunne i høst, når vi trengte det som mest og vi sto med ryggen mot stupet. Men jeg synes det er mye spennende på gang her. Det er jo som alltid mange unge spennende spillere, og så er det store grep som er nødt til å gjøres her i klubben for å kunne ta neste steg og neste steg. Men det tror jeg og håper jeg at de er klar over nå, og at de årene som kommer, at Stabæk i årene som kommer vil være en klubb med veldig tydelig struktur og veldig tydelig plan for hva som skal skje. Hva er høydepunktet ditt i Stabæk? Høydepunktet mitt i Stabæk, det er vi har hatt veldig mange gode opplevelser her hjemme på Nadderud. Så når en gang jeg tenker på mine beste øyeblikk i Stabæk, så er det solfylte søndagskvelder med masse glade folk på tribunene og et Stabæk-lag ute på banen her som tar grep om kampene fra første sekund. Og selvfølgelig det å kunne feire 3 poeng foran supporterne her på Nadderud i sånn kveldssol. Det er det som jeg umiddelbart tenker på når du spør om det. Du kom jo inn her i sommeren 2019. Fikk dere en voldsom høstsesong. Mm. Slapp inn 0 mål på 5 kamper. Du gikk fra 7? 7 kamper. 7 kamper. Fra 29. september til litt ut i november, tror jeg. Ja. Hvordan var det å komme inn her og få den umiddelbare virkningen? Nei, det var veldig, veldig kjekt, men det var jo et lag som eller hadde mange spillere som lå akkurat i emning til store ting. Så når vi ser tilbake inn på det laget som vi hadde den høsten, så er vel det et lag med markedsverdi nå på langt over 100 millioner kroner. Så det var jo mange gode spillere da, rett og slett. Og så fikk vi satt det sammen til en god mix. Så det var synd at vi bare fikk en halv sesong med den gjengen, men sånn er livet. Så ble du kaptein etter hvert. Hvordan har det vært å få være kaptein for Stabæk fotball? Det har vært en stor, stor ære. Og det å kunne gå ut til kamp, spesielt igjen her på Nadderud, med kapteinspinnet først i rekken, det har vært en vanvittig ære og minner som jeg kommer til å ta med meg i resten av livet. Og bringe livet videre nå, ja.
Det er et godt spørsmål. Men jeg sier at jeg ser veldig mørkt på fotballfremtiden, men jeg ser utrolig lyst på fremtiden generelt. Så jeg har mange baller i luften, så hvis halvparten av de lander, så skal det nok bli veldig, veldig bra. Tusen takk for innsatsen din i Stabøk-fotball, Johan Manko. Ja, så vil jeg bare si tusen takk for meg, og helt siden første dag her i Stabøk, så har jeg følt meg veldig varmt tatt imot, og jeg har til og med fått gleden av å stå borte på support med gjengen der, og sett og møtt en del folk både der og rundt klubben, som du bare opplever og merker at dette er folk som virkelig elsker Stabæk. Sånn at mitt største ønske for årene som kommer er at Stabæk kan bli den klubben som de folkene fortjener. Lurer inn et siste spørsmål her. Hvis du skulle gitt et råd til unge Johan Manko, hva vil du gitt? Eller unge fotballspillere generelt? Det er egentlig ikke noe vits å så overkomplisere. Det handler først og fremst om å gjøre det ditt aller beste så ofte som du kan. Og så hele tiden være på søken etter ny kunnskap. For det at jo mer og bedre kunnskap du har om tingene, jo bedre valg og beslutninger kan du ta for deg selv og din egen karriere. Og så vil jeg også si det at når du ser på internasjonal toppfotball, så er det ikke lenger nok å bare være en god spiller. Du ser at de er mer og mer opptatt av å skal være en god person. Sånn at for de som tror at det hjelper å være dunke inn 50 mål på en sesong, og så kan du være drittsekk utenfor banen, det holder ikke lenger. Jeg vil si til unge spillere også at det å være en god person er minst like viktig som å være en god spiller. Både for å kunne nå langt i din egen karriere, og for å kunne få et godt liv. Tusen takk, Johan. Tusen takk for meg.